Når vannet går over nesa, så vil jeg dere prøve å holde pusten ned Christian sammen med han. Og se. Der. Hvor lenge dere klarer å holde pusten? Timene starter. Tidspunktet vil de fleste normale mennesker begynne å gispe etter pust. Så det er ofte tidspunktet et normalt menneske vil besvime. Tre og et halvt minutt. Så er vanlig hengelåser litt vanskeligere enn håndjern. 4 minutter. Thank you.
6 minutter. Christian Wedoy. Han får også se videre, så ses vi der ute.